Nå har jeg kommet meg til Sandnessjøen etter en 14 timer lang togtur fra Oslo. Startet sent i går kveld, kom til Mosjøen, har der gått ombord i en buss og har kjørt buss i en time og er nå i Sandnessjøen. Her blir det å vente i et par timer før jeg kan komme videre med båt. Ved kaia ligger Hurtigruta klar for sin videre ferd sørover. Og her har jeg funnet Sandra, som jeg traff for 2 måneder siden. Og jeg kjente henne ikke igjen med en gang, for nå var hun blitt så veldig fin på håret. Hun var fin på håret forrige gang også, men i dag har hun fått samme farge på håret som på toppen sin. Og Sandra, hun jobber jo hos Narvesen, og her tar hun seg av turister og gjester. Og kan du fortelle litt om hvordan det er å være i Sandnessjøen? Jo, det er veldig koselig. Det er en liten koselig by med folk som alle som en kjenner, og alle er hyggelige mot alle, så det er veldig koselig her. Og så da jeg avtalte at jeg skulle gjøre et litt opptak med henne, så måtte jeg plutselig avbryte, for da plutselig dukket det opp en haug med spekkhoggere rett ut på fjorden her. Så nå har jeg fått filmet det også. Her i Sandnessjøen skjer det mye rart. Ja, de har faktisk vært her i 3 dager nå. Har de det? Mm. Ja vel? Ja, rett ut flere. Det har sett i før du altså? Ja. Ja, veldig bra. Nei, det er fint her. Ja. Det er kaldt og guffent ute, men her inne hos Sandra er det godt og varmt og hyggelig. Nå har også hurtigbåten klappet til kai, og er klar til å ta meg videre ut til øyriket på Helgelandskysten. Underveis får jeg vite at valflokken jeg filmet ikke var spekkhoggere, men derimot grindval. Disse kan være opp mot 8 meter lange og veie nær 4 tonn. Altså ingen smådyr dette heller. I det fjerne skimter jeg nå træna, som er et av de store målene mine for denne turen. Denne øygruppa har jeg sett fra Lurøy mange ganger tidligere, men det har aldri blitt anledning til å komme helt dit ut. Denne gangen håper jeg virkelig å lykkes med det. I dag er det blikk stille her inne i småbåthavna, og vi kommer oss ombord i Tuva. Snart er vi klare til avreise og setter kursen mot Storhavet. Er vi løs, Gunnar? Ja, da skal vi være ut litt. Min svoger Steinar, som bor på Lurøy, har i tidligere år gått til Lofoten på denne årstiden. Men i år vil han nøye seg med å dra til Trænabanken. Jeg skylder for det at han stod på så lenge siden at det ødlet pumpa. Ja. Ja. Ja, det står jo det, men det var... Jeg har ødelagt mange pumper med sånne amatører som jeg. Men så var det ikke godt allikevel. Nei, den gangen var det jo heldig. Ja, var det. Min andre svoger, Gunnar fra Grimstad, har flere ganger vært med Steinar på lofotfiske, så han har en viss erfaring i faget. Med en fart på nær 15 knop tar det oss ikke mer enn et par timer å passere Træna og å komme seg ut til fiskebanken utenfor. Det har kommet rapporter om mye skrei på Trænabanken i det siste, og nå er det viktig å følge med på ekkoloddet. Steinar er lokalkjent på havbunnen her ute. Her har han fisket mange ganger, og han vet godt hvor det kan være lurt å prøve lykken. Og det går ikke lang tid før han finner fisk. Mye fisk. Her er det bare å få snørene på havet og sette i gang. Og det går ikke mange minuttene før Gunnar får den første skreien på kroken. Her kommer han. Kommer han. Her kommer han, vet du. Ja, det er kult. Det var den første. Oi, den var fin. Det var en sværing. Siden Steinar har vært kombinert sauebonde og yrkesfisker mesteparten av sitt voksne liv, er båten hans velutstyrt med effektive fiskeredskaper. Tuva er utstyrt med en manuell juksesnelle midtskips, en automatisk juksemaskin foran og en akterut. Begge med stenger som hjelper til med å holde snørene fra hverandre når de fisker. Maskinene har innebygde fiskeprogrammer som kjører ut snøret til riktig dybde. De pilker selv, og de sier fra straks en fisk biter på. Så snart maskinen melder fisk, starter opphalingen automatisk. Men å få fisken over rekka og ombord, er det vi som må sørge for. Fisken bløgger vi etter hvert som vi får den ombord, men planen er å levere den rund. Det betyr at sløyingen overlater vi til fiskemottaket. Nå biter fisken villig, og vi håver inn som best vi kan. Når både 3 og 4 skrei biter på samtidig, så må fisken iblant mellomlandes på dørken. I dag overlater Steinar det meste av fiskingen til oss amatører. Han synes nok at vi tuster mye med snører og kroker. At de får en 3-4 i bukser her. Hvis
står bare og tvinner tommeltotter. Men siden dette er en amatørfisketur, så lar han det passere til nød. Er det fire på? Fiskingen går slag i slag i et par formiddagstimer. Men ved lunsjtider så blir det nærmest bråstopp. Plutselig slutter fisken å bite på. Noe som forklares med at den først og fremst er her for å gyte. Og når skreien skal lage barn, da kommer maten i andre rekke. Etter å ha fisket også et par ettermiddagstimer, gir vi oss for denne dagen. Det ble en god del skrei og en liten slump med sei. Vi må se å få levert fangsten før fiskemottaket på Træna stenger, så vi setter kursen dit. Nå legger vi til ved fiskemottaket på Træna og håper vi kan få levert dagens fangst. Her er det et par kasser med fersk skrei som vi har fisket i løpet av dagen. Anslår at det er ca. 400 kilo, godt og vel antagelig. Men det vet vi ikke riktig enda, for nå skal vi få veid dette opp og få det levert på fiskemottaket hvis det fortsatt er folk her da. Da blir det banketorsk til middag. Det er noe stort ferskere enn dette her, får vi det ikke i hvert fall. Ja, så dunket ned på av og til jeg skulle legge til. Etter en dag med mye frisk luft og uvant jobbing for oss landkrabber, er vi ganske slitne og klare for å ta en tidlig kveld. Så ser du en rød stripe helt nede med bånd. Ja. Og det skjønner du jo at det er torsk. Men han tar ikke i. Men litt påfyll av kunnskap fra en erfaren fisker, det tar vi gjerne med oss til køys. Han flørter og skal gyte, akkurat som laksen i elva. Men så kan du se at det er prikker på 20, 30, 40 meter høyere opp i vannet. Ja. Og hvis du kommer dit med maskin, så plutselig er det en som tar. For da er den egentlig å beite på det som er oppi der. Da er han i aktivitet, ja. Ute og leter etter mat. Mens at han som står som en sånn tett stabbe nede i bånd, han er kanskje på jakt etter damer, han. Han er ikke interessert i mat. Nei. Men nå er det kvelden for slitne fiskere. Neste morgen er det på'n igjen. I dag er det noe sterkere vind, så Steinar vil ha opp med sanen. Dette lille seilet hjelper til med å stabilisere båten i bølger og sidevind. Alle fiskebåtene vi ser her ute på havet er utstyrt med sand. Så er vi i gang igjen, og skreien biter villig. Måker og havsuler mangler de ikke på her ute. De holder oss med selskap hele tiden. Ja, da gjør Frode seg klar til å fiske igjen etter en liten kaffekopp. Det trengs en liten kaffekopp også, og blir alt lite. Og nå begynner kassa å fylle seg opp. Den ene er allerede full, så den kan vi ikke gjøre så mye mer med. Vi regner med at vi skal fylle den kassa her også. Den er ca. 300 kilo, så vi kommer i land, men godt og vel 500 kilo, håper vi på. Nå begynner det å snø her ute i Træna. Det blåser litt grann. Men nå skal jeg prøve det til, så da får vi se om ikke det blir noen større saker som kommer opp. Sånn. Nå skal den ha fisken av kroken, og det er ikke alltid like lett, men denne gikk perfekt. Og vi får se beinene til Frode. De er her nå, han setter sjøbein, for nå begynner det å bli litt bølger ut på Træna her. Nei, Kate, dette er meg som setter sjøbein. Kate Thorvaldsen fra videokurset har bedt spesielt om å få se meg sette sjøbein. Tror ikke dette blir noe særlig imponerende, men shit au. Vinden friskner til, og vi forstår snart at også dette vil bli en kort dag. Så snart kassene er fylt opp, og vel så det, så velger vi å avslutte. Pass bak, torsken! Men nå er sjøen blitt såpass grov at noe av fisken i et ubevoktet øyeblikk skled over kanten på kassene og havna på dørken. Litt kaos å ordne oppi før vi går til kai og leverer. Nå har vi fått i hvert fall et tonn skrei i løpet av to korte dager, så det tror jeg vi skal være fornøyde med. Så nå får vi bare få levert, og da kommer oss på hjemtur etter hvert. Ok!
Totalt ble fangsten på godt og vel 1100 kilo. Snaut 500 kilo i går og drøyt 600 kilo i dag. Pluss en slump med sei. Så fisketuren over og vi drar hjem. En av mine ambisjoner med denne båtturen var å få teste ut hvordan det kan være å gjøre livesendinger på sosiale medier fra båten. På Trænabanken gikk dette ikke bra. Så snart vi satte kursen utover mot havet, ble mobildekningen fullstendig borte. Allerede kommende helg drar jeg til Dubrovnik for å seile en uke, og da har jeg tenkt å prøve det samme der. Nå setter jeg min lit til at det skal gå bedre å sende live fra seilbåten, fordi denne skal være utstyrt med wifi. Fisketuren utenfor Træna var for meg en stor opplevelse. Gunnar og jeg ble på Lurøy en hel uke, så kanskje jeg kommer med en liten rapport til, når bare jeg får god tid.